men han må begynne å bulre mer også, at han er jo for svak. Det kan jo hende han bare er kjent at det var rett og slett den rusen. Sånn, sånn du må gjøre det. I det, jeg kjenner. Det der kantene var ikke så godt som du påstod det var. Jeg så faktisk det, du var ikke helt komfortabel. Jeg fant det her som var litt lenger enn det. Men akkurat den bytten der på høyre hånd. Den fant jeg ikke. Det er ikke bonnet.